Altså, når du setter deg på do rett før klokka 7, fordi du regner med at jeg kommer til å ha de første pakkene på Lightning Round til å være 45K-pakker, og tenker, ok, jeg kan ta neste Lightning Round, eller neste der igjen, så er det ikke 45K-pakker som kommer, det er derimot 100K-pakker. Når du er ferdig på do, så innser du at det var 100K-pakker, og Lightning Round er ferdig. You're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Herlig, jeg. Så, yes, nytt Ion Season, ny pakkeåpning, og nå så har vi da La Liga Team of the Season. Det er kanskje det som er nummer to mest hype under Ion Season, etter da kanskje Premier League. Men ja, veldig mange gode spillere, og det er jo selvfølgelig de spillere du har mest lyst på, er Ronaldo, Neymar, Suarez, Messi, de guttene der. Så, vi har en ny pakkeåpning, som sagt. Og jeg gikk glipp av første Lightning Round. Det er en halvtime til neste Lightning Round. Jeg får se hva for noen Lightning Round som kommer da. Men inntil videre så har vi da noen packs som jeg har samlet opp. Vi har en del FIFA points også. Så jeg på promopakka. De her pakkene ser ganske interessant ut. La Liga Prima spillepakke. Her får vi da kun La Liga spillere, 12 stykker av dem. 10 av dem er gull, og 6 av dem er sjelden. Så jeg ser på de pakkene her som ganske gode muligheter. Så jeg tror kanskje jeg skal åpne noen få av dem. Men i første omgang så skal vi starte med mine pakker. Jeg vet jeg har en sølvpakke her som vi skal bare ta åpne først. For at vi bare får unna hva alt det er det. What the fuck? Hva faen? Hæ? Nei, jeg er sjokkert. What the fuck? Altså, han er nok ikke verdt noe mye i det hele tatt. Men jeg forventer ikke å få sølvspiller eller inform i sølvpakken her. Ok, så vi starter packåpningen med en sølvpakke der vi får en inform. Yes, consumable-pakke. Masse consumables. Yay. Premium gullpakke. Åh, det virket som at skjermen skulle legge der, men det gjorde ikke det. Det hadde litt lengre pause enn det som er normalt. Men Barry er jo da ikke en walkout. Det kan vi trygt fastslå. Premium guldspillepakke er neste vi tar nå. Ok. Det er ikke walkout. Og det er forholdsvis liten flare, men kan jo være noe decent. Det er La Liga, det er Bruno. Og det er ikke... Jeg vet ikke, jeg har ikke skjedd så alt for nøye på Team of the Season, La Liga Team of the Season. Altså, Er det noen spillere som ikke er walkout? Nei, samtlige La Liga Team of the Season-spillere er walkout. Altså, hvis det ikke er walkout, så er det ikke Team of the Season, rett og slett. Så da vet vi i hvert fall det. Da går vi videre til Premium Electrum spillepakke. Så har vi da La Liga-packsen, og så til slutt har vi 100K-pakken. Så, altså, det stiger jo. Det skal jo bli bedre og bedre, selv om starten vår var kanskje den beste. Med tanke på at det var også den... dårligste pakke. Nei, jeg vet ikke om det gir mening. Vi har 3 av de dårlige, og så tror jeg vi har 5 av de gode. Så kanskje jeg kommer til å gjøre noe flere, vi får se. Men vi begynner i hvert fall med dem, og nå fremover kommer vi til å få en del La Liga-spillere. Ok, Rodrigo, ikke så veldig god start, men da får vi bare bygge videre på det. Ikke walkout, da er det ikke 10 under season, men det kan fortsatt være noe decent da, for at... Siste av den dårlige La Liga Premium guldspillepakkene, eller guldpakkene, jeg kommer jo på hva den heter. Det spiller ingen rolle. Mario Gaspar. Men da har vi da La Liga Premium spillepakkene, de gode, ok, fra SPC-en. Ikke walkout. Og det er ikke så bra heller. Fernandes, ok, 81. Vi fortsetter videre med neste pakke. Ikke walkout, ikke Team of the Season. Og det er, skal vi se, han, hva er alle hus på navnet? Caicedo. Ok, det her går ikke så veldig bra. Men vi skal åpne bedre pakker. Så det, Ben Yedder, decent. Men det er ikke Team of the Season, det er det vi er på jakt etter. Da har vi 2 stykker igjen. Kan vi klutsje med en Team of the Season mot slutten her? Det gjør vi ikke i den neste siste, men kan vi gjøre det i den siste? Det kan vi ikke, og det er det. Så vi fikk ikke så veldig bra ifra de her La Liga-packsen, men nå har vi da en 100K-pakke her. Jeg vet ikke hva jeg skal forvente. Det har vært fint å få den til siste, men jeg vet ikke om jeg skal forvente. Dette er jo da fra mine Weekend League Rewards, så vet dere det, men ok, det er walkout. Please, Team of the Season, vær så snill. Vær så snill, det er ikke... Team of the Season. Ok,
Hvem er det? Det er sikkert Chiellini en sånn. Jeg tror det er Chiellini. Buffon. Buffon. Ok, greit. Decent. Men det var en annen stor flare også. Jeg tror kanskje det kan bety at det var en inform. Eller en annen walkout. Vi får vente og se. Her er i hvert fall Buffon. Hva er den andre store flaren? Diego Costa. Er han... Han er kanskje walkout, han? Nei, jeg er faktisk ikke 100% sikker om han er walkout. Jeg har aldri sett veldig mange folk har packet Diego Costa. Så jeg er veldig usikker. Yes, men da er vi ferdig med den packsen som vi allerede hadde lagret i klubben. Da tenker jeg vi skal ta og åpne noen av de her La Liga Prima spillepakkene. Ja, vi får bare begynne, så ser vi hvor mange jeg åpner. Og så tar vi eventuelt avsluttet. Og så tar vi og åpner noen Lightning Rounds, som da begynner om 20 minutter. Altså, det er potensialet, altså det er... Du får liksom fullt av La Liga-spillene skje. Veldig mange rare gull. Så det skal være muligheter for å få noe bra, for så vidt. Tenker kanskje å åpne 4 eller 5 til. Vi får se. Ettersom om jeg får noe decent. Altså, her var det en brukbar flare. Det er Asenio, 84 rita. Greit. Ok. Kan vi få noe bra? Ok, walkout. Nå er det en team season. Jeg kan banne på at dere er team season. What? Hvem er det da? Ikke Busquets. Ikke Busquets, please. Iniesta i hvert fall. Yes! Iniesta kan jeg ta. Heller han enn Busquets. Men altså, når det er La Liga, og det er walkout, hva er sannsynligheten for at den er ikke team season? Altså, jeg er fornøyd med Iniesta. Ikke misforstå meg, men altså, når du får en La Liga walkout, nå, og den ikke er din team of the season, da er det... Da har du marginene mot deg, da. Iniesta, veldig fin spiller. Så nå ble jeg faktisk fristet til å åpne noen T, faktisk, for at... Nå begynner jeg å se potensial i den pakken her. Skal vi se... Jeg vil bare kjøre på. Åh, ny walkout! Ok, nå må det være team of the season. Nå må det være team of the season. Yes! Team of the season! Hvem er det? Please, en god en! Please, en god en! Spania! Jeg vet ikke hvem det kan være. Iago Aspas? Aspas? Aspas ser faktisk veldig bra ut. Altså han... What? Er han 92 rate da? What? Jeg visste ikke at den var så høyt rate en gang. 90 tempo, 95 dribling, 95 skudd, 89 passing og 82 physical. Altså, Aspas, jeg tar det. Med glede. Det som jeg ofte tenker er at når du får en team season, så er det lett å tenke sånn, ok, nå har jeg gode muligheter, nå skal jeg bare pøse på, og så får du ingenting etterpå, for at jeg har prøvd å lure deg. Så jeg tror jeg rett og slett gir meg foreløpig her, og så snakkes vi når det kommer en ny lightning round. Ok! Så nå har vi, hvert øyeblikk nå, så er klokka 8. Der er faktisk klokka 8. Det skal være en ny lightning round nå. Spørsmålet er, hva er lightning rounden? 50 kopakka? Ok, så den går motsatt nå. Jo, vi kjører på. Vi kjører på. Come on. Ikke walkout de første. Stor player, det betyr inform. Ja, det er dritt. Altså, Valeri, ok, greit, det er inform, men vi gidder ikke å kaste bort tida på det her. Jeg vet ikke om hvor fort de går ned. Det ser ikke ut som de går veldig fort ned. Jeg har som regel... Ny inform. Moutinho. 85 minutter inform, oh my god. Altså, det er bra med informs, men det er jo ikke det vi er på utkikk etter. Kan vi få en tredje inform bra? Kan vi det? Nei, det kan vi ikke, men det er decent flare. Hva mener jeg da? Banega, ok. Jeg vet ikke hvor mange vi skal åpne oss, for det er egentlig etter at jeg fikk Aspas, så er jeg ganske godt fornøyd. Siden målet mitt med hver pakkeåpning under 10. season er å få en 10. season, så er jeg egentlig litt fornøyd, og jeg girer på å spare pointsene mine til neste 10. season igjen. Jeg er litt girer på det, men jeg skal åpne noen til. Jeg tror vi tar to 50k pakker til, to 50k til, så er jeg rimelig godt fornøyd. Ikke walkout. Nei, men jeg begynner å angre på at jeg åpner den her nå. Vertongen, ok. Jeg synes kanskje de pakkene vi åpnet før Lightning Round her var hakket bedre. Med tanke på at vi var sikre av La Liga-spillere. Ok, siste pakke. Aller siste. Ok. Ikke walkout. Og det er dritt. Ok. Men greit, jeg er fornøyd. Altså, vi har fått... Vi fikk en sølv-inform. Vi fikk to gull-informs. Vi fikk en walkout i form av Buffon og Iniesta. I tillegg til Team of the Season Aspas. Jeg tror også det er bra nok packs til en video, så jeg tror vi tar og kutter det der. Men hvis du likte videoen der, ta og sleng igjen en like. Abonner hvis du er ny til kanalen min, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.